Hei, vi skal nå se på hvordan vi kan bruke GeoGebra til å gjøre noe som heter for regresjon. Det vil si at jeg da har en del målinger og skal lage en lineær modell som passer til de målingene. Som du kan se på oppgaven her, så har jeg da en del observasjoner. Nils, han hadde vann i kjelen og satte den på kokeplata og målte temperaturen i vannet hvert minutt. Og jeg hadde da disse målingene her sånn. Så at jeg starta med 20 grader var vannet, og så gikk det opp til 57. Og jeg skal vise hvordan jeg kan finne da en lineær sammenheng for dette. Jeg bruker GeoGebra, og lar GeoGebra gjøre denne jobben for meg. Tar jeg vekk oppgaven et øyeblikk, og så tar jeg fram regnearket i GeoGebra. Det gjør jeg her. Vis, og så regneark. Kanskje dra litt her, sånn at jeg ser det bedre. Så legger jeg inn minuttene i den ene kolonnen. 0 minutter. Og i den andre tar jeg gradene. Var det 20 grader? Så etter 1 minutt så var det 24 grader. Så etter 2 minutter så var det 28 grader. Etter 3 minutter så var det 33 grader. Etter 4 minutter så var det 40 grader. Etter 5 minutter så var det 45 grader. Etter 6 minutter så er det 51 grader. Etter 7 minutter så er det 57 grader. Så har jeg fått lagt det da inn i regnearket. Og da skal jeg få GeoGebra til å gjøre det som kalles for en regresjonsanalyse. Jeg merker punktene her. Og så går jeg opp her sånn. Det står analyse en variabel, og da klikker jeg sånn at jeg får flere valg. Og her har jeg da regresjonsanalyse. Og da lurer GeoGebra på om disse tallene jeg vil analysere, og det sier jeg ja, det vil jeg. Trykker analyser. Og så får jeg da tegna inn punktene her. Ser ganske fint ut som det er rett linje. Og her nede kan jeg velge mellom ulike regresjonsmodeller. Disse modellene er jo kjente for oss nå. Jeg velger lineær, siden var det oppgaven ba om. Sånn. Og da får jeg straks opp funksjonsuttrykket her sånn. Og vi ser at dette passer ganske så bra med punktene. Hvis jeg vil ha det her inn i grafikkfeltet mitt, så tar jeg og klikker her sånn. Og sier kopier til grafikkfeltet. Sånn. Da kan jeg legge vekk regnearket. Da har jeg jo linja fint i grafikkfeltet. Og jeg har funksjonsuttrykket her, som jeg eventuelt da kan trekke inn. Så da har jeg klart å gjennomføre en regresjon.